sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og i dag så skal vi snakke om augustfavorittene våre. Det er slutten av august. Nå begynner det å nærme seg både bryllup, Halloween og vlogmas og jul. Vi er liksom på riktig side av året, føler jeg nå. Selv om jeg har bursdag i mai, så er vi her riktig side av året, for det her er alt det morsomt skjer. Jeg har testet ut en ny foundation. NYX Can't Stop, Won't Stop, Full Coverage Concealer Foundation heter det. Det her er foundation som Tone brukte på meg når hun sminket meg til bryllupet, og den synes jeg var veldig fin. Prøve sminket hun til bryllupet. Ja, selvfølgelig, for at som dere ser så har jeg ikke sminket meg nå, og jeg har ikke gått med den helt siden det. Hun blandet den med en annen foundation jeg har, og så sa hun at den her finnes i så mange forskjellige farger, og det gjør den, at jeg helt sikkert kunne finne en som passet til meg. Og det gjorde jeg. Veldig, veldig behagelig å ha på seg. Var lett å ta på, og jeg synes han satt veldig fint på huden min. Jeg har også fått et nytt palett denne måneden her, som jeg fikk i månedens goodiebox. Det heter Athena fra The Ritzy Beauty, og det her er fargene. Jeg har en sminkevideo hvor jeg prøver både det palettet her og foundation, som jeg kan godt linke under hvis dere ikke har sett den. Men jeg bare elsker de fargene her. De er utrolig fine, veldig pigmenterte og lett å jobbe med. Til å fjerne sminka, så som dere ser, kjempefint, så har jeg brukt en sånn sminkefjerneklut. Jeg er ikke helt sikker på hvor den her er fra. Det står After Spa på den, så kanskje det er der den er fra da. Det hadde jo vært logisk. Men det her er da en sånn klut som du bare tar under vann og gjør den bløt, og så fjerner den sminka di uten bruk av noe som helst sminkefjerner. Du får jo kjøpt de klutene mange steder. Jeg vet ikke henne som Maurits har en. Beauty Blender har vel en. Ja, så har W7 en som du finner på Loco. Og jeg vet at Makeup Mecca har også noen som jeg ble anbefalt når jeg begynte å snakke om de her, men jeg hadde den her fra før, så jeg kjøpte ikke noen nye, men jeg vet at Makeup Mecca har noen som folk var veldig fornøyde med. Månedens skincare som jeg skal snakke om er to cleansere. Det første er når jeg fikk av Pia til bursdagen min i fjor. Men du fikk den jo etter at du hadde prøvd den. Ja, jeg fikk en sånn liten sånn prøvestørrelse med bare noen få pads oppi i en boks, tror jeg. Og jeg likte den veldig godt, så Pia kjøpte da full size'en til meg. Den har ikke vært åpnet før jeg nå begynte å bruke den, og det er Nip & Fab Exfoliate Glycolic Fix Daily Cleansing Pads. 60 sånne ferdige pads som ligger oppi her, som du bruker til å rense huden med. Så den her bruker jeg på morgenen før jeg tar og smører meg inn. Og på kvelden så bruker jeg bare en sånn reusable en bomullspad, det er ikke det det heter da, for det er jo bare en reusable pad, til å rense huden min med den her, og det er Naobei Detox Unpolluted Illuminating Micellar Water. Når man ser på huden min så virker det kanskje ikke ut som jeg er flink til å rense den, men det her er hormonelt, fordi at Tante Rød står og banker på snart. Jeg har en treningst-skjorte fra Hennes & Mauritz. Jeg liker fargen veldig, veldig godt. Jeg har alltid problemer med å forklare stoffet, men det er sånn litt sånn trening, altså det er glatt. Litt sånn badedraktstoff, men ikke så elastisk. Jeg trodde han kom til å bli kjempevarm, men jeg tror det stoffet gjør at han puster det. Ja, og så han blir ikke det i det hele tatt. Hvis jeg finner linken på nettsidene til Hennes & Mauritz, så linker jeg den under, for den er absolutt verdt å sjekke ut, for den er veldig behagelig å ha på seg. Jeg har også en klesfavoritt, det er en pysjbukse. Den er kjøpt på Cubus, og jeg bare synes han er så søt. Han er veldig behagelig å ha på seg, men han er veldig søt. Se! Woodland Creatures! Minner meg litt om Bambi. Ja, pinsvin, rådyr, ikke kaniner, kanskje harer. Og ekorn. Den er veldig behagelig å gå i, for han er ganske lett og luftig, for jeg tok den i to størrelser for store nå. Så han er veldig behagelig å gå i sånn rundt hjemme på kvelden eller på dagen, og spørs når du har den på deg. Jeg må snakke om Fitbiten. Den fikk vi i bursdaggave av Maria, Mari og Erlend i fjor. Neida, i år. I fjor, faktisk. Nå vet jeg ikke helt når jeg trodde vi var på året vi var, men vi var ikke... Vi snakket om jul, og du trodde det var etter nyttår. Ja, det bare hoppet. Jeg hoppet over resten av året og tok den etter nyttår. I år fikk vi den, men den er utrolig fin. Jeg er ikke vant til å gå med klokke, for det er ikke noe jeg har gått mye med, men jeg tenker ikke over at jeg har den på meg en gang. Og det er veldig motiverende å ha en skritteller på seg. For du blir litt sånn, ja, men jeg skal få til så mange skritt som mulig, spesielt når jeg er på trening. Men den er også veldig fin, for den er koblet til en app som jeg har på telefonen. Så når jeg trener her hjemme, så går jeg jo ikke på en tredjemøll, eller går mye sånn sett. Men han registrerer at jeg trener, så jeg får registrert treninga på appen, så jeg har liksom en kontroll på hvor mange ganger jeg trener i løpet av en måned, selv om det ikke nødvendigvis blir målt i skritt. En annen ting er jo det at man
går mye mer enn det man tror. Mm-hmm. Fordi at sånn som når jeg på jobb, så tenker jeg at jeg går jo nesten, liksom jeg beveger meg nesten ingenting. Og så går jeg på jobben, og så jobber jeg i 3 timer, og så har jeg gått nesten 5000 skritt. Og så blir jeg sånn, åja, ja, nei, man går faktisk mye mer enn det man tror. Av mat, så har jeg, altså man spiser mye god mat hele tiden, men denne måneden så ble jeg minnet på hvor godt jeg liker dadler som er surret i bacon, en gang innimellom. Mm. Det er ikke hverdagskost, for å si det sånn. Det er sånn, hvis jeg har lyst til å lage noe spesielt på søndagene som jeg kan ha, og som en sånn liten snack utover uka, så lager jeg gjerne det. Vi fikk det også som en del av tapasbordet som var i bursdagen til svigerfar nå i helgen, og det er bare... Det er godt, vet du. Jeg skulle ønske jeg likte det, men jeg liker ikke dadler, ja. Altså. Men har du smakt stekte dadler? Ja. Ja, fordi at den blir ganske søt. Ja, men jeg smakte det hos Helene, for okay. Helene lagde det jo til oss ja, første gang. Det var sånn jeg begynte å like det, faktisk. Ja, og jeg beklager, men det faller så, ikke. Så tusen takk, Helene, for at jeg liker dadler med bacon. Jeg har en matdrikkefavoritt, og det er Ramløsa med vannmelonsmak. Jeg kjøpte meg en sånn 12-pakk med sånne små flasker. Jeg hadde ikke smakt den før, men jeg var sånn, jeg vil drikke mer Farris, men jeg vil ha noe med smak i, sånn naturell Farris. Jeg synes det innimellom smaker veldig salt. Jeg vet altså, at det er helt teit. Nei, men det er jo ikke noe godt. Men jeg må ha en smak på det. Og så tenkte jeg, vannmelon, det er jo, jeg liker som regel liksom vannmelonsaft, eller, og nå har jeg jo begynt å like å spise vannmelon også. Den smaker så utrolig godt. Er det kullsyren? Ja. Ja. Så jeg har virkelig funnet noe nytt jeg har falt for. Jeg er litt redd for at dette kanskje er en smak de bare har om sommeren. Tror nok kanskje det, ja. Så jeg får se om jeg kommer meg til Sverige snart, og så, hvis de har, så skal jeg kjøpe inn litt, så jeg kan... Sprete litt utover. Denne, nå har jeg vært veldig nøye på at jeg kunne ikke drikke opp alle før vi hadde filmet favorittene, fordi jeg skulle ha med en i favorittene. TV-film Sugar Rush har kommet med en sesong 2 på Netflix. Det er en bakekonkurranse. Elsker det, elsker det, elsker det. Jeg synes det er kjempegøy. Jeg får opp reklame for den hele tiden, fordi du var inne og sjekket det med den telefonen min en gang. Altså, jeg hadde ønsket at det var noe sånt i Norge som jeg kunne melde meg på, nailed it, eller sånne ting. Altså, Sugar Rush, det er jeg ikke, for det er sånne svære, fine, altså, de er for flinke bakere. Ok. Men at nailed it hadde kommet med en norsk versjon, jeg hadde så, ellers kunne jeg vært programleder. Ja, uansett. Og så... Det var litt av et hopp du tok der, men ja. Ok. Ellers så har jeg og Petter sett på en film som heter What Men Want, som er med ho Tanji P. Hansen, er det det hun til? Og så spiller de, ikke Elementary, men Empire. Ja, jeg tror det. Ja. Det er en ny versjon av den gamle filmen What Women Want, som Mel Gibson og Helen Hunt spilte i. Ah. Så det handler da om en dame som plutselig klarer å lese tankene til menn. Jeg synes filmen var veldig, veldig morsom. Den var fin. Det var liksom sånn, det var en god film. Ligger den på Netflix? Nei, den så vi vel på Viaplay eller noe sånt, tror jeg. Pia sier at vi er 70, men... Nei, da... Det var ikke bare på grunn av det. Men vi er litt det. Men jeg og Petra sitter og ser på Mord og Mysterier, eller Midsummer Murders, tror jeg han heter på engelsk. Det er en sånn britisk serie som har gått nå i 20 sesonger. Barnaby, han er en sånn detektiv-ting da, som løser mord og sånn. Hver episode varer i 1,5 timer cirka. Vi ser på det på TV2 Sumo, og det her er en sånn serie som jeg husker du har sett sammen med bestefar, for bestefar så på det. Det gikk på NRK eller TV2 eller hvor det gikk hen. Det var favorittserien til bestefar. Ja, så innimellom jeg var jo sånn, og det jeg sto på, så ble jeg alltid, måtte alltid sitte og se ferdig, for jeg måtte se hvordan det ender. God britisk serie om mord, og en liten by hvor alle dør til hypefølelsen. Jeg hadde aldri tørt å flytte til en sånn liten by, for den blir plukket av en etter en. Jeg har sett på BH90210, den ligger på Sumo, så jeg, og så ligger den også på C-more. En slags reboot av Beverly Hills 90210, bare at denne gangen så har de fått 7 episoder, tror jeg det er, og det handler mer om skuespillerne som vil lage en reboot av serien. De spiller seg selv, men det er jo ikke ekte varianter av seg selv. Nei, det er jo skuespill, og de er veldig sånn overdrevne versjoner av seg selv. Du må liksom sitte og minne deg selv på at det her er ikke sånn det egentlig er, fordi Nei. At de spiller seg selv, så blir du litt sånn, liker ikke de hverandre? Nei, men uff da. Men som en stor fan av den originale serien, så
storkoser jeg meg når jeg sitter og ser på disse nye episodene. Selvfølgelig, det er mye sånn litt sånn overdreven humor også, men det er sånn jeg liker. Jeg liker sånn type humor når ikke det dreier seg om bæsj, tiss og promp og sex og sånn. Ja. Så synes jeg faktisk det blir morsomt, og så synes jeg det er morsomt og koselig å se på, fordi jeg har det forholdet til den gamle serien som jeg har. På Viaplay så har jeg også endelig fått leie Shazam. Den har kommet nå, jeg vet ikke helt når han kom, men jeg har ventet lenge. Midten av august, kanskje? Ja, det var noe rundt da jeg så den i hvert fall, og jeg er ganske sikker på at jeg fikk den med meg ganske kjapt etter at han kom på Du har jo fulgt med ganske godt. Ja, jeg synes den filmen er så utrolig fin. Jeg vet jeg nevnte den i favoritten enn når vi hadde sett den på kino. Litt sånn treg i starten. Han bruker litt lang tid på å komme i gang, men det er fordi du må ha litt backstory. Jeg synes han er treg i førsten, fordi jeg sitter bare og venter på at Zachary Levi skal komme på skjermen. Pluss at hvilken superheltfilm som på en måte er nummer en i rekka er ikke treg i førsten, ja, fordi det er alltid mye å sette opp, liksom. Mm. Og så siste favoritten, jeg vet jeg nevnte det forrige måned også, jeg skal fatte meg i korthet, for Guru tror jeg kommer til å bli gæren, men det er da The 100. Og nå har jeg begynt å se på den serien sammen med mamma, for jeg så jo alt ferdig bare sånn, og så tenkte jeg, jeg har ikke noe mer å se på. Og så var jeg sånn, ok, jeg kan jo bare begynne på nytt igjen. Fordi at når du ser en serie for første gang, du får ikke med deg alt. Nei. Og så husker du ikke alt. Så det var det jeg brukte som grunn til at det er helt lov å sette seg ned og begynne å se fra førsten igjen. Men så tenkte jeg liksom, vet du hva, jeg må finne noen som jeg kan overtale til å begynne å se på det. Og så kan jeg se på det samme med dem, og så har jeg en enda bedre unnskyldning. Mamma var ikke så vanskelig å overtale. Heldigvis så har nå også mamma falt på dusk for serien, og vi ser på den sammen. Vi har nå kommet til sesong 2, og jeg digger det. Det er veldig morsomt å se på sånne type serier sammen med mamma, fordi det er en spenningsserie. Mamma slutter å puste. Hun sitter i sofaen, og så plutselig så hører jeg bare sånn... For da har hun ikke pustet på 5 minutter, og sitter sånn, nei, ikke han, eller, hva gjør du nå da? Og så sitter hun og spør meg 1000 spørsmål, og så sier jeg, ja, men vil du at jeg skal svare? Nei, nei, ikke svar, og så sier jeg, nei, men så ikke spør. Elsker han, elsker han, elsker han. Håpet mitt er at en vakker dag så skal jeg klare å overtale Guru til å se den også, så kan jeg sitte og se den på samme hånd. Jeg lover deg at du kommer til å like den serien her. Ja, og jeg vet ikke hvorfor jeg ikke stoler på deg, for du sa akkurat det samme om Teen Wolf, og jeg nørte og nørte og nørte, og så veldig sånn, vi ikke ser, og så begynte jeg seg, og så ble jeg hektet. Så det er ikke det at jeg ikke tror jeg kommer til å ikke til like den. Neida. Men det som er at nå i slutt, på lørdagen så blir alle siste episoden av Elementary lagt ut. Se her, da trenger dere noe litt å se på. Og da trenger vi en ny serie, så kanskje vi begynner med den. Ja. Men da kan denne jeg og Petter se den alene. For da må vi liksom se litt sånn hver dag. Ja, men da kan jeg bare være med innimellom, ikke sant? Ja da. Petter og jeg har jo denne måneden ordnet gangen, og det har blitt så utrolig fint med de nye gangmøblene, og bare det å få litt orden der. Det var liksom veldig mye sko, og det var mye jakker og sånne ting, og jeg føler nå at det har blitt litt sånn... renere i stilen da. Jeg kan linke under den vloggen der vi viser det frem, der jeg viste frem hvordan gangen har blitt. Så er jeg nødt til å nevne ferien jeg og Petter har vært på i år også. Vi var jo først i Arendal, og så i Malmø og besøkte pappa. Vi koste oss så mye bare med å være sammen vi to, og så dra og besøke pappa. Det var også veldig hyggelig. Og det var greit å liksom komme seg vekk litt når man har ferie, bare ikke være hjemme. Og så må jeg også nevne negla mine. Jeg også! Kristine er så utrolig hyggelig at hun ordner negler våre nå. Jeg har gjort det fra nå, fordi jeg har lyst til å bli vant til å ha litt lengre negler på grunn av at jeg skal ha det i bryllupet. Og de hun setter på, det er akryl, og det sitter så sykt godt. Jeg tar bare farge, men jeg er også kjempefornøyd. Ja. Og vi har kjent Kristine i mange år, så det er veldig hyggelig å liksom sitte og bare prate om alt mulig rart. Altså, vi har kjent hos... Herregud. 2004? 2003, kanskje? Ja. Noe rundt kanskje der. Kanskje tidligere enn det også. Når det gjelder musikk, så har jeg What Am I av Why Don't We, Chariot av Jacob Lee, Boots, Leonie, og Right Here Waiting av Richard Marx. Jeg har Heat av Kelly Clarkson, Don't Change, Why Don't We, Badass Woman, Meghan Trainor, All You Need to Know, Griffin, Slander, Kalle Lehmann, Broken and Beautiful, Kelly Clarkson, Lonely, Matoma og Max, Forgive Me Friends, Smith & Tell, Boots, Leonie, ja, det var de. Når det gjelder YouTube så har jeg The Fitness Marshall, som er han jeg driver og danser til. Så utrolig gøy, han er så utrolig morsom når han driver og forklarer hva du skal gjøre, at du glemmer litt at du holder på med fysisk aktivitet.
Og så tar jeg det tilbake igjen til The 100 og nevner The 100 bloopers fra sesong, jeg tror det er sesong 1, 2, 3 og 4 jeg, som ligger ute. Men jeg storkoser meg. Jeg elsker å se på bloopers fra serier som jeg virkelig liker. Jeg har en YouTube-favoritt også, og det er Christy Vetter. Flyttevloggen hennes. Jeg ser på alle videoene hennes egentlig, men de flyttevloggene hun har hatt nå, for hun er i prosessen. Hun har flyttet, nettopp flyttet til New York, så hun har liksom lagt ut en del flyttevlogger for det. Og de har vært utrolig morsomme å følge med på, pluss at hun er veldig herlig som person også. Det var favorittene våre fra august. Nevn gjerne noen av deres favoritter i kommentarene under. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!